I forrige video så bekreftet vi at x minus 1 var en faktor i p av x, fordi p av x faktisk var delelig på x minus 1. Så det vi skal gjøre i denne videoen her, det er neste oppgave, utfør polynomdivisjon og løs ulikheten p av x større enn eller lik 0. Så i aller første omgang så tar vi og løser den ulikheten, polynomdivisjon. Så vi får da x i tredje minus 6x i andre, pluss 11x, minus 6, og det skal da deles på x minus 1, så får vi litt øving i polynomdivisjon også. Så x i tredje delt på x, det blir x i andre. Så får vi x i andre gange x, det er x i tredje. Og så x i andre gange minus 1, det er minus x i andre. Og det her skal da trekkes fra det som står over. Og det vi da står igjen med, det er x i tredje minus x i tredje som er 0. Vi har minus 6x i andre minus minus x i andre. Det blir da minus 5x i andre. Og så trekker vi ned pluss 11x og minus 6. Og så fortsetter vi på polynomdivisjon herfra. Så da får vi minus 5x i andre delt på x. Det er da minus 5x. Minus 5x gange x, det er minus 5x i andre. Minus 5x gange minus 1, det blir pluss 5x. Og det her skal da trekkes fra det som står over. Så minus 5x i andre minus minus, som blir pluss 5x i andre, det blir da 0. 11x minus 5x, det blir 6x. Da har vi 6x minus 6 når vi trekker ned den, og så fortsetter vi. Vi har 6x delt på x, som blir pluss 6. Så har vi 6 ganger x, som blir 6x. Da begynner jeg å bli lei av å si 6 og x. Vi har 6 ganger minus 1, det er minus 6. Og det her skal trekkes fra. Og det her blir 0, fordi vi har jo det som står her, minus samme greia. Så det blir 0, og da har vi gjort ferdig polynomdivisjon, og kan sette to streker under svaret, ikke gjennom svaret, men under. Og så skal vi løse ulikheten p av x større enn eller lik 0. Så det vi kan gjøre da, er at nå har vi funnet ut at p av x delt på x minus 1 er lik det her. Det er lik andregradsuttrykket x i andre minus 5x. Pluss 6. Så det vi kan gjøre da er å gange begge sider med x minus 1. Da får vi strøken herfra, og så ganger vi siden her med det. Og da har vi funnet ut at p av x, det kan da skrives som x i andre minus 5x pluss 6 gange x minus 1. Så for å løse denne ulikheten, så tenker jeg i første omgang at vi kommer til å satse på et fortegnsskjema. Og det vi trenger da, det er å faktorisere det her fullstendig, så vi er også ute etter å faktorisere det andregradsuttrykket her. Så når det kommer til å faktorisere andregradsuttrykket, så er det noe du kan bruke ABC-formelen på, eller andregradsformelen. Men vi kan jo også ta det litt i hodet, fordi nå er vi ute etter at andregradsuttrykket skal skrives som x minus en eller annen konstant, gange x minus en annen konstant, og så kommer x minus 1 på slutten her. Så det her kan vi gjøre ganske lett. Hvilke to tall er det som blir summert opp til 5? Det er 2 og 3. Og samtidig så blir 2 og 3 multiplisert sammen opp til 6. Så hvis vi bare setter inn 2 og 3 her, så er vi i boks. Og det kan du jo selvfølgelig bekrefte ved å gange ut x minus 2 ganger x minus 3. Så vil jeg legge merke til at okay, vi får i første omgang x i andre, når vi ganger sammen dem, som står her. Så får vi minus 2x. Og så får vi x ganger minus 3, og til sammen så blir jo det minus 5x. Og så skal vi gange sammen minus 2 og minus 3, som blir 6. Så det er bare å ta det litt i revers. Det er selvfølgelig en treningssak. Men det er vesentlig kjappere enn å bruke andregradsformelen enkelte ganger. Så når vi nå har faktorisert p av x, og vi vet at det er det her, så kan vi sette inn i et fortegnsskjema. Kan starte med å lage linje for x. Så setter vi inn faktorene x minus 2, x minus 3
og x minus 1. Og så kan vi markere nullpunktene deres. Nullpunktene til x minus 2 er når x ligger positiv 2. Nullpunktet til x minus 3 er når x ligger 3. Og nullpunktet til x minus 1 er når x ligger 1. Og til sammen så utgjør jo det her p av x. Så vi kan begynne å markere fortegnsskjema. X minus 2, det er negativt dersom x er mindre enn 2. Det er nøyaktig 0 dersom x er lik 2. Og det er positivt dersom x er større enn 2. Samme for x minus 3, bare helt opp til 3. Det er 0 når x er lik 3, og positivt når det er større enn 3. Og samme for x minus 1, det er negativt. Og så blir det 0 når x er lik 1. Og så blir det positivt når x er større enn 1. Og så kan vi bare dra det her ned til p av x også. Og nå kan vi jo selvfølgelig se at dersom vi setter inn et av de nullpunktene her, for eksempel hvis vi setter inn x er lik 2, så får vi 2 minus 2 som er 0, og da får vi 0 ganger bla bla bla, som bare blir 0 uansett. Så det betyr at når den faktoren her er lik 0, så er også p av x lik 0. Og det gjelder også for de to andre faktorene. Og så trippel negativ, det er negativ. Dobbel negativ er positiv. Enkel negativ er negativ. Og trippel positiv er positiv. Så, her har vi det vi er ute etter. Vi er ute etter å løse ulikheten p av x større enn eller lik 0. Og det blir jo da i de intervallene her, der den er positiv. Positiv er jo per definisjon større enn 0. Men her er vi ute etter større enn eller lik 0. Og det betyr at også de grensene her skal være med. Og vi ser at det er sant, for, og det første intervallet her, det er jo når x er mellom 1 og 2. Og det andre intervallet her er når x er større enn eller lik 3. Og merk at vi har brukt firkant og klamme her, fordi vi skal ha med de verdiene her. Det skal ikke være ekskluderende, det skal være inkluderende. Så da har vi svaret vårt at p av x er større enn eller lik 0 når x er element i intervallet 1 til 2, eller når det er større enn 3. Så der har vi løst den ulikheten også.